Hjertelig velkommen til Göteborg og velkommen til prøvekjøring av Skandinavias aller første Mercedes-Benz Kappa City L. Hjertelig velkommen ombord i Mercedes-Benz Kappa City L. Vi kjører nå Skandinavias aller første Kappa City, og denne her skal inn i trafikk på Transdev her i Göteborg. Denne bussen er 21 meter lang, og bak i ledvogna så er det boggy, så denne bussen her viser absolutt oppmerksomhet på veiene. Vi har en god motor i bussen. Det står en OM 470 ombord i bussen, og den har 390 hestekrefter og 1900 newtonmeter. Så dette her er en ganske kraftfull bybuss, men den er jo også ganske stor, og den har ganske stor kapasitet, så den trenger også den kraften. Denne bussen her kan nemlig ha 191 passasjerer ombord. Den har 46 sitteplasser og 136 ståplasser. Den har også plass til 2 rullestoler inne i bussen. Og girkassen er en 4-trinns automatkasse fra Voith. Endelig så har vi klart å få fatt i en Kappa City, og dette her er jo en buss som har vært på markedet siden 2007. Vi har prøvekjørt den for bussmagasinet før, men aldri på film, og nå er vi endelig ute på veien og testkjører dette produktet. Og jeg må si det at jeg trives veldig godt bak rattet som sjåfør. Førsteinntrykket mitt av denne bussen her er veldig eksklusivt, det er veldig godt. Jeg føler at jeg sitter godt bak rattet på Mercedesen, og du har det samme rattet og samme frontpanelet her som du ville hatt i til og med en Turismo. Så det er veldig oversiktlig. Du har dette her panelet her fremme med menyen, veldig god å bruke. Du har all informasjon du behøver å vite. Og så kan du også sitte her og se hvor langt du har kjørt, hva klokken er, temperatur. Du har alle de indikatorer du behøver. Du har gode knappesystemer. Du har en knapp per dør. Girvelger sitter her fremme sånn som du vil ha det. Og så har du jo da funksjonknapper på sidene her, med litt lys og andre funksjoner her på siden. Du har ingen spak på høyre siden, som du er vant til fra turbussene med retarder og sånt, men du har selvfølgelig vindusvisker og blinklys, spylevæske, alt på venstre spaken samlet på en og samme spake. Jeg synes det er greit med plass her rundt førermiljøet. Jeg ser vi har litt ulike rom, vi kan legge fra oss litt ulike ting og tang på, og vi har dobbel USB her fremme, så du kan lade telefon eller andre komponenter mens du er ute og kjører. Det jeg kanskje savner, det er en koppholder. Men jeg synes setet er godt, og du har armlenet på begge sider. Og en ting jeg synes er litt artig, vinduet går den veien. Det er jo ikke det holdt på med hele dag. Jeg synes sikten er veldig, veldig god i bussen, og sikt er et viktig tema, spesielt med tanke på dødvinkler og alt som er viktig ombord for en sjåfør å ha. Her har vi et stående speil på venstre siden, på høyre siden har vi et stående speil med et vidvinkelspeil, men ikke nok med det. Jeg har også skjermer både på min venstre og min høyre side som dekker dødvinkelen helt bak 21 meter bak meg i bussen. Over meg så har jeg en skjerm som har en split screen som viser begge hjørnene helt nede bak. Så her har du veldig god oversikt. Hjørnekamera og dødvinkelkamera pluss funksjonelle og gode speil. Og se på den sideruten her, altså her nede, den her er jeg veldig, veldig fan av. Her oppe i panelet så har vi mulighet for å sette inn sjåførkort, og så har vi også et panel som styrer klimaanlegget. Og det er også den samme funksjonen som ville sittet i en Mercedes-Benz Turismo. Så du finner de samme elementene som du gjør på turbussen til Mercedes ombord i denne her Kappa City. Og Kappa City, det er jo et passende navn, for hvor mange andre leddbusser kan du få 191 passasjerer ombord i? Det er ganske bra.
Nå svingte vi igjennom et kryss, og vi merker jo det at vi 21 meter lang. Du har et ganske langt etterslep på bussen, og du må legge deg litt lengre ut i svingene og rundkjøringene når du skal gjennom kryssene. Vi har jo testet 24-meteren som denne her bussen skal erstatte, og den var mye bedre å svinge gjennom trange gater med, for den følger så ekstremt mye bedre. Men det skal også sies, til lengden denne her bussen har, så den også veldig god. Du har jo sving på bakre aksel på boggen, så du har ikke veldig mye å slite med her heller. Du skal bare tenke litt lenger ut enn hva du gjorde på den gamle bussen, så har du alt i orden når du skal gjennom smale og svingete veier. Men denne her bussen det jo veldig greit å rygge med. Dette her noe helt annet å rygge med enn den 24-meter bussen med dobbel ledd. Dette her jo som å rygge en helt vanlig leddbuss. I tillegg så blir skjermene ombord gode kameraer når du rygger, så her har du veldig god oversikt. Jeg synes det lite støy her fremme. Selv om vi har et sånn her bur for fører, så det ikke spesielt mye lyd å spore her fremme. Du hører jo motoren og litt vifter og sånne ting, men det ingenting som forstyrrer. Jeg synes Capacity har gjort en god jobb med å isolere her fremme. Det jeg kan høre litt sus fra vinterdekkene, men det nok dørene som ikke 100% isolert, som gjør at det kommer inn litt dekkstøy i bussen. Og jeg må si at bussen ligger stabilt og fint på veien. Men når du kommer opp i disse litt sånn lange humpene, så blir du sittende og bølge litt her fremme, og det merker du jo på grunn av den lange lengden du har bak deg. Bussen sperret i 60 km i timen, så du vil aldri kunne kjøre fortere enn det. Denne bussen her, den helt ny. Bakover i bussen så det ikke engang stolper, det ikke installert billettmaskiner, du har ikke hengt opp speil, altså den her helt ny. Den har gått 800 km akkurat nå, og dette her kommer til å bli en buss som skal prege Göteborg bybildet i mange år fremover. Bakover i bussen så har du 46 komfortable seter, og det veldig god planløsning, synes jeg, bakover i bussen. Og bak leddet så har du veldig mange seter. Her fremme så det litt mer fokus på at du skal ha inn rullestoler og den type ting. Men her har vi fått en leddbuss i 2020 som faktisk har en del sitteplasser, så den ekstra lengden som du får på denne her 21-meteren, den gjør at du får masse gode sitteplasser, sånn at du kan faktisk også ha en komfortabel tur på vei. Og det også USB-lading på hvert sete bakover her i bussen. Jeg må si det moro å sitte her og kjøre en leddbuss og se i speilene, og når jeg svinger, så det et boggy bak på leddvogna. Altså, fantastisk gøy å kjøre Capacity. Og da det på tide å sette over til Tom i Toms tekniske hjørne. Velkommen til mitt tekniske hjørne. Her har vi 21 meter med en kraftpakke av en buss. Bli med rundt på en teknisk runde. Vi kan starte runder med å åpne første luke her fremme. Her har vi tilkobling til luft og strøm. I tillegg så har vi påfylling til spylervæsketanken. Denne bussen her jo bygd for linjer hvor det mye passasjerer. Og derfor så har du en veldig god innsteg, du har bred dør. Dette her innsvingdører på framparten av bussen. I tillegg over framdøra så har vi en høyttaler hvor du har muligheten til å få opplyst destinasjonen på bussen og holdeplassen. Det andre settet med dører på bussen her parallelldører. Det gjør at du får mye bedre plass innvendig, altså du får plass til 2 rullestoler i denne bussen her. Og i tillegg så har du en rullestolrampe nedfelt i gulvet. Bak midtdøra så det tankpåfylling, dieselpåfyllinger. Og en 1,5 meter til bak der så har vi AdBluen. Greit å komme til, og på begge på samme side. I tillegg på denne bussen her så har du også hjørnekameraer som viser hele bakvogna på bussen. Du har et kamera på hver side av hjørnet bak, og så i tillegg har du kamera her fremme som viser siden på bakvogna. Du har også lys over hver dør. Vi har jo vært ute og kjørt leddbuss før, men det første gangen vi ute og kjører en leddbuss med boggy.
Den her har i tillegg sving på siste aksel. Motoren i denne bussen sitter jo helt bak, så her har du også drivakselen som en pusher. Her skjuler kraftpakken seg. Det er en OM 470 på 390 hester. Kraften går herfra via en Voith 4-trins automatkasse ut til ZF sin bagaksel. Her er det oversiktlig og greit. Det kommer lett til bytting av reimer. Du får sjekket olje. Du får sjekket dine diverse væskenivåer. I tillegg så har du lett tilgjengelighet på eksosanlegget hvis det må ut og renses. Oppe i hvert hjørne så kan dere skimte de hjørnekameraene som viser detaljert hva som skjer her bak. Dette var en rask runde rundt bussen. Nå setter vi oss bak rattet, så tar vi kjører noen kilometer til. For å oppsummere Mercedes-Benz Kappa City L, så må jeg si det at dette her er en utrolig interessant bybuss. Den er bare 2 meter lenger enn det som går rundt omkring for eksempel i Oslo, men allikevel så har vi ikke sett bussen i Skandinavia i det hele tatt fram til nå. Og nå har den kommet til Göteborg. Kanskje dette her kan være med på å inspirere andre selskaper til å kjøpe lignende busser. Å kjøre den er ikke noe større problem enn å kjøre en helt vanlig leddbuss, og den har en kapasitet, derav navnet Kappa City, som er helt unik. Du sitter godt som fører, du har god plass som passasjer, og den vekker jo også oppsikt i trafikken, og kan også være med på å gjøre kollektivtrafikken litt mer innbydende og aktuell med tanke på dens design. Jeg tror dette her kommer til å bli et godt produkt i bybildet i Göteborg i tiden fremover. Men personlig kommer jeg jo til å savne de 24 meter lange Volvoene. Det beklager jeg, Mercedes, men dere har laget et fantastisk godt produkt, og det kommer til å bli en framtidig og god buss i mange, mange år fremover. Tusen takk for at du så filmen her i dag. Om du liker det du ser, håper jeg du klikker på knappen der nede. Den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss på en annen plass. Ha en god dag.